Vi har allerede testet de 4 bilene her og gitt oss en vurdering av dem. Og så var det denne evinnelige kjøreassistenten som jeg aldri husker hvor er. Men i dag, Rune, skal vi gjøre noe mye artig, jeg synes i hvert fall jeg. Vi skal teste fremkommeligheten til disse bilene. Dette er for dårlig! Og det gjør vi ved å kjøre utover et jorde som vi har foran oss her. Kom igjen da. Og her er det, ja, mellom 30 til 40 cm med nysnø. Så blir det veldig spennende å se hvor langt kommer de. Kommer ikke av flekken her. Så skal vi også teste om vi klarer å svinge 180 grader. Som om ikke det var nok, så skal vi opp en bakke som bare er preppet med traktor, ikke brøyta. Den skal vi kjøre både forlengs og baklengs. Rett opp! Det blir spennende. Ok, førstemann. Yes! Ok, men hvilken biler skal vi velge? Spør jo deg, Lars. Du ser du har brikke. Ja, jeg bruker brikker til alt, også i slike tilfeller. Så jeg foreslår at de flipper brikker for å se hvem som velger bil først. Alright, jeg velger logoen. Ok, da får jeg baksida. Da flipper vi. Ja. Yes, da kan jeg velge bil først. Ja, ok. Hva velger du? Da velger jeg japaneren, Suzuki Vitara. 18 cm bakkeklaring. Det er vel kanskje den beste her, er jeg redd. Ja. Alright, da er det min tur til å velge. Da velger jeg like gjerne den som står nærmest. Changan D-Pal S05. Har ikke høyest bakkeklaring, men jeg har litt tro på firehjulstrekksystemet på den bilen. Alright, da er det min tur til å velge bil igjen. Og da går jeg for smart #1 Brabus, fordi den har massevis av power, så jeg har tro på at jeg kan få meg langt ut på jorda her. Tusen hjertelig takk, for da står jeg igjen med den. Det er akkurat samme drivlinje på dem, og jeg vet ikke helt om jeg har trua på den drivlinja, men den her har jo høyere bakkeklaring, og så har den et snøprogram, det har ikke den. Ja, søren, det er sant. Men Rune, for å gjøre det her litt mer spicy, så foreslår jeg at den som taper sammenlagt, han må løpe rundt hele her med truga på beina. Er du med? Det er du som har med strek, men alright da. Det blir jo deg. Jeg begynner med Seeker X. Den har Nokian Hakkapeliitta R5 SUV-dekk. 17,5 cm bakkeklaring, 428 hester, der den sterkeste motoren er på bakhjula. Ikke minst så har den et snømodus, så dette her kan bli moro. Alright, da har jeg satt på snømodus, men det er ikke slått av ESC. Jeg gir faktisk full gass, men vi har blitt enige om å ikke kjøre fortere enn 30 km i timen, men det gjør jeg heller ikke. Dette gikk jo som en lek. 25 km i timen har jeg nå. Nå begynner vi på oppoverbakken. Hører at han driver og klorer litt og jobber, men dette gikk veldig greit. Bilen jeg skal teste nå er jo smart #1. Den kjører på samme dekk, Hakkapeliitta R5 SUV. Den har testens laveste bakkeklaring på kun 16,1 cm, men den har riktignok testens høyeste dreiemoment på 584 Nm. Så hva slags utslag det har å si for testen, det blir kult å se. Jeg har bilen i komfort, som har hoppet en slags mellomting da, mellom Brabus som gir for mye krefter, og ikke for lite heller. Og da er det bare å kjøre. Maks 30 km. Rune kom ganske langt. Jeg durer på her i starten. Full pinne. Det går bra. Det er snø oppover vinduet her. Det er jo bilen med lavest bakkeklaring, men med mest dreiemoment, og jeg klarte det. Yes! Det gikk veldig greit, og jeg kom like langt som Rune, så langt så er det jevnt, og jeg slipper å sprenge rundt jordet her med truga på føtterne. Jeg er veldig spent på Changan D-Pal S05. Dette er den eneste bilen som kjører på kontinentaldekk, Viking Kontakt 8. Den har 16,9 cm bakkeklaring, så altså ganske bra. Den har 435 hester, og i eko og komfort så går den her mest på, det er egentlig bare bakhjulstrekker, men når du setter den i sport og snøprogram, så da skal det her være en konstant firehjulstrekker, så det gleder jeg meg til å prøve rett og slett. Da setter vi den i drive og snømodus, og siden vi har klart det da med smarten, som er såpass
Har såpass lav... Oi, sann, her ser jeg ingenting. Oi, den her klarer du faktisk ikke. Her stoppet det gitt. Manglet faktisk noen meter. Det hadde jeg ikke trodd. Wow! Dette var overraskende. Den bilen her hadde jeg skikkelig trua på. Ser at den har spinnet på begge hjula på denne siden her. Og her, det som jeg tror kanskje har skjedd her, er at den bilen her brøyter litt mer snø enn de andre. Kanskje, selv om man har jo høyere bakkeklaring enn Smarten, så fikk jeg veldig mye snø opp på frontruta. Så det kan hende at den her er presset mer. Det blir deilig å se deg sprenge rundt her etterpå med truga, Rune. Det blir artig. Ja, det kan hende jeg valgte feil bil her nå. Vi får se, vi har 3 øvelser igjen. Sistemann ut er Suzuki E-Vitara. Den valgte jeg jo først i stad, fordi den har testens høyeste bakkeklaring på hele 18 cm. Riktig nok har den testens desidert svakeste motor, så den har lavest drevmoment av samtlige her i testen. Kjører også på Nokian Hakkapellita R5 SUV. Og så skal vi se hvor langt den kommer. Den setter jeg i trail mode, og den trail-moden gjør at den fordeler kreftene enda bedre enn vanlig kjørefunksjon. Så da bør vi klare å komme oss fram. Rune klarte jo ikke i stad med Depalen, så nå kjører vi på her, og vi mukker på. Testens høyeste bakkeklaring, 18 cm. Merker meg at det er mindre snø på skjermen her enn det er på Brabussen. Oi, nå ser jeg litt fremme med vindusviskeren. Og der er vi fremme. Det var utrolig enkelt. Null problem å komme seg frem med den Vitaraen. Så testens laveste drevmoment, 300 newtonmeter, ikke noe problem når du har høy bakkeklaring. Ja, det ble walk of shame. Ja, hvordan gikk det der, Rune? Ja, det kan du vel se. Det gikk, i hvert fall. Det gikk ikke så bra, men det gjorde dette her. Ja, Suzukien var den beste av de jeg kjørte. Jeg merket at den hadde bedre framkommelighet enn Brabussen. Jeg følte jeg merket de 2 centimeterne i bakkeklaring. Ja, Veldig god kontroll. eller det kan jo hende at han har et bedre firehjulstrekkssystem da. Det kan også være. Jeg hadde den jo i den der trail mode som den har, som skal hjelpe til med at den får godt grep, da, selv om det er veldig krevende forhold. Men når du startet, var det ikke noen nøling og sånn? Han bare peiset på? Ja, den bare peiset på, mens den Brabussen var litt nøling. Der følte jeg at det var litt vanskeligere å Det er jo det som man føler med alle disse bilene, er jo at det er noen hjerner der som gjør jobben for deg, som... Jeg lurer på hvis jeg hadde tatt av ESP-systemet og latt den spinne om den hadde faktisk klart seg bedre. Ja. Det kanskje vi får teste. Vi skal jo ha bilene tilbake, så det er mulig jeg prøver den varianten da. Vi får se, og så får vi se da om... Kanskje jeg må taues? Kanskje du må taues, og kanskje du må sprenge rundt med... Det er jo en oppoverbakke. Det blir gøy, men nå skal vi prøve noe annet. Nå skal vi rett og slett snu bilene her, 180 grader. Og det er jo fortsatt 30 cm her. Faktisk så er jeg veldig imponert over bilene. Altså 3 av 4 kom så langt, da hadde jeg aldri det er snø si. opp til navkoppene på bilene, så det er... dette er verre enn du kan forvente på vei til hytta, det altså. Alright, da skal vi rygge 90 grader rett ut i snøen her. Nå kjører jeg fortsatt i spora. Har snømodus på. Og rygger da ut i løssnøen. Det går jeg har full gass. Og stopper faktisk opp der. Da kommer ikke jeg lenger. Nå skal jeg prøve å kjøre EC av i tillegg. Vi ser hvordan det går da. Da spinner jeg meg rett og slett løs. Så kjører jeg fremover. Og det går som en drøm. Ok, da er jeg tilbake igjen i smart #1 Brabus her. Og da skal vi snu bilen. Da skal vi rygge, sette den i revers her. Og det begynner veldig dårlig. Har den i komfort fortsatt? Får jo ikke, kommer ikke av flekken her. Jeg sitter fast, jeg. Da... Prøv forsiktig. Kommer der. Der er litt moment. Her må vi prøve å rygge. Med litt fart. Yes. Det var litt som skulle til.
Men vi fikk rygga litt. Skal vi se om vi får snudd den da. Må være veldig forsiktig på gassen her. Der, vet du. Der har vi moment. Ja, det var litt vanskelig å få snudd bilen. Men hvis jeg var veldig forsiktig på gasspådraget, så klarte jeg faktisk å lirke meg av gårde. Men satt jo helt bom fast i starten. Ok, da setter vi på snømodus. Nå har bilen stått en stund. Setter vi på snømodus. Og så skal jeg prøve å komme meg 90 grader bakover. Her skjer det ingenting. Det står rett og slett bør fast. Nå skal jeg prøve å få vekk. Nå prøver jeg ESC off. Sånn som jeg gjorde det med Seekeren. Vi ser om den responderer raskere da. Nei. Det er ikke noe mer snø her enn på noen av de andre feltene. Det har vi sjekket. Men den bilen her står på magen, så den må taues ut. Da er jeg tilbake i Suzuki E-Vitara, og kan jeg si Suzuki, så vil han snakke med meg, så det er greit. Jeg setter den i trail mode igjen. Det her gikk jo veldig bra i stad, så nå håper jeg at det går like greit nå. Jeg setter den i revers og prøver å gjøre øvelsen som er å snu 180 grader. Da setter jeg den i revers, og jeg hører snøen under bilen her, men det er null problem. Altså det er som å kjøre på vanlig asfalt. Og snøsprøyta fær oppover, men det er virkelig null problem. Skal vi se. Ja, det her er ingen problem. Det her er klart den beste bilen i den testen her i hvert fall. Da har jeg fått på øret at han Rune, han klarte jo ikke, han er jo helt støkk han med depalen, så nå skal jeg fått beskjed av gutta her om å rygge tilbake og taue Rune tilbake. Jeg trodde det var det vi hadde truga til, men greit. Se der, ja. Kommer Lars til unnsetning. Der, kanskje. Til Vitara. Halla! Ja, her da, Rune. Hva er det du gjør her? Changan Deep Snow Style. Bra. Skal jeg hjelpe gutta, kanskje? Ja. Krokene på. Så tar vi testens beste mot testens dårligste, i hvert fall på denne biten av testen da. Absolutt. Nå skal han jo faktisk få prøve seg på en ekstra gren vi ikke har egentlig tenkt på. Nemlig å taue i djup snø. Men hvem er det som har tauet? Skal vi bruke en Skal vi ladekabel, bruke ladekabelen, kanskje? Her var den. Her er det tau. Vær så god. Dette ser ut som er dimensjonert for 2 tonn. Det er hoppetau, dette. Ja. Det er faktisk et tauemodus på den bilen her. Ja. Som du kan ha den i fri og bla bla bla. Men jeg tror jeg skal prøve å hjelpe til. Ja, jeg tror det er lurest. All right. Da blir det gøy å se. Sånn, nå begynner å stramme. Da gir jeg gass. Ja. Og kom igjen da, kom igjen da. Ja. Ok. Der ja, der ja. Her da. Skal jeg kjøre på? Ja. Nå har vi jo. Nei, stopp. Ja, bra, greit. Nå tror jeg... Fuck! Kjellete! Der røyk tauet. Ja, jeg måtte bremse opp. For at så jeg ikke kjørte i ræva på det. Og så bare så jeg tauet, bare oi, sånn. Et lite napp, det er det som skal til. Ja. Det var bra. Da har vi et tau mindre, men en bil mindre i snøen i hvert fall. Ja. Ja, Lars, da har vi funnet oss en ganske bratt bakke her, mellom 10 og 15 grader. Ja, her er det ganske løs snø. Vi må gå litt forsiktig ned her. Ja. Det vi skal gjøre i øvelsen her er at vi skal kjøre bilene opp hit, og så skal vi la dem stå stille, og så skal vi se om de kommer seg opp bakken fra standstill. Ja, og alt ser veldig lett ut på film. Ser kanskje ikke brått ut heller, men hva har skjedd her, Lars? Var ikke... Nei,
Det var vel en av dine historier som gjorde at jeg mistet litt oppmerksomhet. Og da skrev jeg utenfor med en gang, så det er veldig glatte forhold her. Ja, og hvem bil var det jeg dro deg opp med? Nei, det var Shangan som klarte å dra meg opp, så det er bra. Dette her kan bli mer spennende enn dere tror. Vi gruer oss nesten litt her, men nå skal vi prøve den dårligste bilen først, da, den som gjorde det dårligst nede på jordet, nemlig Shangan Depal S05. Så følg med. Da startet vi på flata her, og jeg har kjørt opp hit og stoppet nå. Jeg velger å fortsatt kjøre på snømodus. Som sagt, ganske mykt underlag her. Så nå prøver vi, og gradene som vi sa i innledningen, det stemmer. Nå ligger det kameraet der vannrett, så det så bratt som det ser ut, det er det det er. Den triller litt svagt bakover, så jeg er nødt til å holde gassen inne og bremsen sakte ut. Nå er vi i gang. Wow! Dette klarer den. Dette klarer den. Veldig bra, veldig bra. Alright, da er vi i smart hashtag 1. Den bilen her klarte jeg akkurat å skli ut fra veien, men det er litt vanskelige forhold her med en brøyt og traktorvei. Men vi får se, det er bratt. 10-15 graders helning estimerer vi. La oss se. Og vi har bilen i komfortmodus, siden bilen her ikke har noe snow mode. Og kjenner middelbart at jeg glipper og spinner litt. Prøver å gi forsiktig gass. Og der er vi i gang. Og litt mer. Ja da, det gikk fint. Som vanlig på den her, litt nølatt i starten, men så kommer den seg. Jeg er usikker på om jeg kommer meg opp her, men vi prøver. Vi kjører snømodus igjen, og her har du en autohold-funksjon, så nå har jeg ikke noe pedal på bremsen. Da er det bare å gi gass, og jeg har trua. Ja, det gikk jo kjempelett. Null problem. Nå er vi i Suzuki E-Vitara, og den var helt klart best på jordet der i stad, så jeg forventet at det ikke er noe problem nå heller. Vi har den i trail mode, sånn som vi hadde i stad, og vi startet fra null i en bratt bakke, og så ser vi hva som skjer. Å, det går så bra så. Sikker som banken, den bilen her. Nå prøver vi E-Vitara å kjøre baklengs, helt stille, i en bratt bakke, samme bakke som i stad. Barneskirenn, det er ikke noe problem. Så enkelt er det. Ok, det gikk bra med Suzukien. Vi ser om det går like bra her. Fortsatt autohold, snø. Og si det samme, ja. Barneskirenn. Full gass her. Yes da, det er null stress. Heia! Heia Lars, lade Lars! Heia Lars, lade Lars! Heia Lars, lade Lars! Da er vi tilbake i smart hashtag 1, og vi skal prøve å rygge opp bakken. Bilen har vært litt sånn småshaky på vinterføre. Åh! Forsiktig. Åh, shit. Her må jeg kaste en håndkle på den her. Jeg tror jeg må litt fram for å kunne rygge. Ellers så sklir det gutter her, det er jeg ganske sikker på. Sånn. Prøver vi på nytt. Nei. Da har vi funnet en svakhet ved den bilen her, og det er at når man rygger, så blir for mye gasspådrag bak, så rumpa eller hekken sklir ut med en gang. Selv om jeg er veldig forsiktig på gassen her, og den er i komfort, som skal tilsi at den ikke gir for mye effekt, så sklir jeg ut med en gang, så jeg føler ikke at det er forsvarlig å gi flere forsøk, før plutselig jeg må bli trekt opp av grøfta en gang til. Nå gikk det jo ganske dårlig med Lars med smarten, så det ligger an til at jeg kanskje slipper trugene her. Det avgjøres nå. Jeg har snømodus og hillhold på her, så nå har jeg sluppet, ja, det så du,
Slipp bremsepedalen, men du har bare et par-tre sekunder på deg før du må ta gassen. Og nei, det var en litt dårlig løsning, rett og slett. Så nå velger jeg å holde en fot på bremsepedalen og gi gass bakover. Nå gir jeg full gass, og det skjer ingenting. Så det var jo helt utrolig merkelig. Skjer ingenting. Automatisk hold er på, snømodus er fortsatt på. Da prøver vi hillhold igjen. Dette er for dårlig! Nå står den i revers, så nå får jeg ikke fram noen av menyene. Da må jeg sette den i nøytral park. Bare se at snømodus står på, og automatisk hold. Vi prøver igjen. Nå slipper jeg bremsepedalen, og bilen triller fremover. Dette er ikke bra. Og hvis jeg holder bremsen inne og gassen inne samtidig, og jeg slipper bremsen, så nekter den å gå bakover. Dette her er ikke bra, Shangan, men ok, da må jeg bare slippe bremsen og gi gass. Da er jeg redd det går ut i spinn. Helt unødvendig. Her skjer ingen verdens ting. Han vil ikke gå bakover. Ok, da får jeg la han trille. Nei, det er ikke... Ok, la han trille. Nå trykker jeg bremsen. Ja, der kommer han. Men han klarer seg. Men dette er for dårlig, ass. Det er ikke jeg som har kontroll. Dette her er den merkeligste opplevelsen jeg noen gang har hatt med bil. Men det er jo helt tydelig bevisst. Nå setter jeg den i revers igjen, og så tar det altså 3-4 sekunder, og så begynner den å rygge. Det er klart det funker, men du føler ikke at det er du som kjører bilen, det er noen andre som bestemmer. Men det viktigste er jo faktisk at jeg kommer meg opp da, uten at den spant i det hele tatt. Så sånn sett så er det jo bra. Men her ville jeg ha gjort noe med programmeringen. Nå er vi tilbake i samme bakke med hashtag 1 her, og vi har en teori om at hvis vi har kjøremodusen i sport, så har den konstant firehjulsdrift, mens i stad så hadde vi den i komfort, og da hadde den litt vel med bakhjulsdrift. Så nå har vi satt den i sport, i håp om at den trekker på framhjulet også, sånn at det ikke sklir ut med hekken når jeg kjører. Så da blir det spennende å se. Har den i revers, i sport. Vi tar det veldig forsiktig. Ja da, det er noe helt annet der. Hvis du har en hashtag 1, så må du sette den i sportmodus når du kjører på vinterføre, for da har du mer drift på framhjulet. Jeg tror vi hadde kommet oss opp med den her, men jeg har ikke sånn kjempeskjørtelig på den bilen her, fordi jeg føler at den varierer litt hvor mye den drar på fram- og bakhjul, så den føles ikke så veldig trygg, så vi vil ikke pushe strekken for langt, så vi gir oss der. Ja, Lars! Hva synes du om dette? Jeg synes det så en som ikke kom seg av bakken smart, ja. Nei, altså jeg kom meg litt opp, og jeg kom lenger enn du kom da du var her ute i hvert fall, for da stod du bom stille, og jeg måtte komme og hente deg. Nei, du stod helt stille, mens jeg var enig i at den var ikke kjempetrygg. Kom ikke opp, du, eller? Ja, jeg kom noen meter i hvert fall. 1-1. Ja, ok, 1-1. Men det som jeg måtte jo faktisk dra deg opp fra grøfta, og siden det er 1-1, så... Nei, jo. Den får du ikke, for den stod helt stille. Men her fikk jeg opp noen meter, så jeg og Rune blir ikke helt enige. Da må vi få inn testansvarlig i Elbilforeningen. Ståle, hva synes du for noe? Dere gleder dere nå, ikke sant? Det blir gøy. Nå kan jeg få frem den indre sadisten i meg. Men jeg har kommet frem til konklusjonen, og den må være at det er Rune Nesheim som får gleden av å ta en runde med trugene. Det klareste eksempelet på fail, det skjedde her ganske tidlig. Så vær så god, trugetur på deg. Nå ble Rune plutselig 8 år. Pappa. Det er litt deilig å se Ståle for mine føtter, da. Da skal vi ha en full runde. Nei, det blir ikke full runde. Det blir ute der Shangan stoppa. Her blir det... Og bra greier!